Da er det lunsj 12. Så da jeg har bare 42% gjennom det jeg skal, så jeg er tidsnøyd på 12 minutter. Så vi får se. Vi snakket litt om organiseringen av den samspillsdelen. Vi har ulike grupper, og at det er en sånn forening mellom mål og sånn at alle vet hva vi skal gjøre, og at dette er et samarbeid med leverandør og byggherre. Vi er enige også da om en del sånne grunnleggende brukerverdier. Og den kvalitetsgruppa var de som la grunnlaget for det. De har sagt at vi skal ha et samfunnsmål, og det er at vi skal møtekomme fremtidens helseutfordringer for Lyngdals befolkning. Og kvaliteten skal være at huset skal være åpent, det skal være trygt, og det skal være tilpasset. Og så er det beskrivelser av hva de legger inn i det. Og når vi da jobbet videre inn i prosessen, så har det vært det vi har gått tilbake til for å se, ja, er denne løsningen åpen, gir den trygghet, er den tilpasset til alle de som skal bo der. Og innunder der igjen så har vi da et målhus eller et målhierarki på effektmål, innenfor at helsehuset skal gi samordnet tjenester, og at det skal være et godt arbeidsmiljø i forhold til drift, og at det skal gi god økonomi og effektiv drift. Så er det da ulike tiltak som det er satt inn, som det er annerledes enn det vi har i dagens bygg, som da drives inn. Og det igjen er da områder som vi da har beskrevet, og dette er en oppsummering av det, med en målbeskrivelse og eventuelt økonomisk innsparing som vi ser for oss at skal være med inn som en del av det, som da skal måles i etterkant av bygget står klart. Og det er det her da som jeg vil vise om vi har lykkes eller ikke. Og dette er jo noe som vi da er enige om på tvers. Og dette har jo da vært grunnlaget for det arbeidet også da som har vært jobbet videre med inn i de brukergruppene som har drivet med sin utredning. Og de gruppene har jo da blitt utsatt for ulike arbeidsformer. Her er det med arkitektene, hvor vi da driver med ulike figurer og former og plassering på tomter. Mye fokus på logistikk og den type ting, men også ulike arbeidsprosesser hvor det da har vært beskrivelser av hvordan ting skal henge sammen, hva som er viktig når du er der, eller utifra de ulike områdene, og det arbeidet vi lærte innledningsvis i forhold til brukerbehov, og hva markedet kan levere. Veldig nyttig, veldig lærerik, arkitektene som da kjørte de prosessene her, sier at de aldri har visst så mye om et omsorgsbygg som de gjør nå, og de føler at den læringskurven har vært både god og bratt, men at de nå har et helt annet utgangspunkt for nå å levere et produkt. Og for oss har det også vært nyttig å se sammenheng, for det er veldig lett å stille noen krav, men for at det kravet skal kunne innfris i et bygg, så er det ulike forutsetninger byggmessig som må på plass, som vi ikke har innsikt i, men som de gir oss da innsikt i. Så det har vært utrolig spennende, og de som er med i de gruppene synes det er veldig spennende å være med, og de føler at de er med å skape noe nytt som er bra. Arkitekten har nå landet på et bygg som ser sånn ut. Det er bygget som en stjerne, og det handler veldig mye om logistikk. At målinger vi gjorde innledningsvis viste at vi brukte flere årsverk per avdeling, bare på å gå og mellomlagre og styre rundt. Så her er det litt sånn, hva ligger hvor i forhold til hva? Og ulike analyser i forhold til det for å få god drift og effektivitet, men også for å kunne ivareta mennesker med demens og deres behov for oversikt og trygghet og struktur. De jobber nå med fasader, så fasadene er ikke klare, men de ser da på ulike måter å få det her til å bli et sånt pent bygg med lite institusjonsuttrykk. Det er mange etasjer på det bygget her. Vi starter helt i bånd, så har vi jo nå en parkeringskjeller. For det må vi jo ha. Og det er mye rom som går bort til ventilasjon. Enormt mye som går til ventilasjon. Og det er plass til garderober, og dusj, og biler til hjemmesykepleien. Og alt det inne der. Så det her blir nå et totalbygg for hele omsorgstjenestene, både institusjon og hjemmebaserte tjenester. I første etasje så er det dagsenter for 80 mennesker. Det skal da være tilrettelagt for demens.
Det hjemmesykepleier som har fått den grå armen nederst her til høyre. Med åpent kontorlandskap for hjemmesykepleier. Jeg veldig spent på det. Vi har hatt mange prosesser på det. Der også resten av administrasjonen. Dagsenteret har også sykepleierklinikk knyttet til seg, og frisør og fotpleie og den type ting. Det også treningssal som fysioterapeuten skal kunne benytte. Men også lagt opp sånn at det kan være trening for idrettsforeninger og sånt på kveldstid. Det korttidsavdeling med KUH, og det kjøkken. Korttidsavdelingen den oransje, og kjøkken den grå. Og kjøkken det også tenkt langt sånn at det skulle kunne servere da, middag i midten her. Arkitektene, spesielt de danske, veldig opptatt av det som i midten, den kjernen, den indre kjernen. At det som i midten av bygget felles, og jo lengre ut du kommer i bygget, jo mer privat skal det være. Og så det rommene på en måte som når vi kommer oppover, som ligger da innerst, der hvor det skal være privat. Men de ser da for seg en sånn slags dansk bakgårdsgreie, med mulighet på kafé og kjøkken, oppholdsrom, med en del gode kvaliteter av både i form av lys og lyd og ja, sånn at institusjonspreget veldig lite. Og dette også noe som vi får gode tilbakemeldinger på, både hos brukere og pårørende. I andre etasje så det institusjonsdel. Her det tre demensavdelinger, og det to langtidsavdelinger. Her har det vært mye dialog med fylkesmannen i forhold til organisering og plassering, og hvor skal det være stuer. Hvordan skal kjøkkenet være? Ansatte opptatt av hva ser jeg når jeg står der? Jeg må ha oversikt. Det veldig mye sånn dialog i forhold til hva ser du når du står, sånn at det skal kunne drives med effektiv bemanning, men også på natt. Hvor skal på en måte skillene være? Hvor må vi ha? Altså, må noe være låst? Hvordan skal det være låst? Hvordan skal det fungere med andre systemer? Og andre kvaliteter i forhold til det som dere ser oppe på taket her, jo utehager. Sånn at det skal være mulig å gå ute selv om du inne. Og det også vinterhager i, ser jeg øverst på den toppen her, så er det utehager eller innehager, vinterhager. Og det flere sånne kvaliteter da, som tenkt inn, for da kunne vi ivareta mennesker med demens på en demensavdeling innelåst i andre etasje, sånn at du har mulighet til å gå ut uten å være ute. I neste etasje så det omsorgsboliger, og disse er da bygd sånn at det skal kunne gjøres om til institusjon hvis vi har behov for det. Så det lagt på plass skyllerom og den type ting, og det et enhetlig system, sånn at du vil kjenne det på alle avdelingene, uavhengig av hvilken avdeling du på, så alt på samme plass. Så her det lean tankegang som går igjen i forhold til organisering og struktur. Og det det samme her, sånn som der ellers, altså jo lengre inn mot midten der, jo mer åpent og felles det, og jo lengre ut i armen du kommer, jo mer privat og mulighet for tilbaketrekning har du. Og alle armene har mulighet for å kunne deles i to. Hvis du trenger å ha en skjermet del på 2 til 4 plasser, så det mulig med egen stue, og da så da mulighet for å åpne det helt ut. Så vi har diskutert mye hvor stor fleksibilitet skal det være. Øverste etasje har også to takterrasser. Her har det vært mye snakk om det skal være drivhus og sånn ute. Vi driver nå og ser på om det muligheter å gå inn på et samarbeid med videregående skole. Hvis vi skal bygge noe ute på taket og sånn, så må det kunne ivaretas i drift uten at vi må ansette egne folk som gjør det. Så det må kunne gå på tvers. Arkitektene og leverandørene er også veldig gode på det med 3D og VR. Så de har da lagd, når det underveis, så har de lagd nye modeller i 3D og i VR, sånn at vi kan se hvordan det, hvordan fungerer i forhold til de behovene og de kvalitetene som jeg har satt inn med åpenhet, trygghet og sånn, sånn at vi kan måle i forhold til det vi tenker, også avstand og plassering, hvordan ting henger sammen. Så det veldig spennende, og da det også mye enklere for oss å gå inn i brukergruppen og se, sånn ser det ut nå, dette riktig, hva bør være annerledes, hva slags tilbakemelding skal vi gi til arkitektene. Jeg tror vi har sikkert 18-50-60 utkast nå i forhold til hvordan ting skal henge sammen. Så alle rommene da tegnet på den måten her. Via Innobil så hadde vi en studietur til Østerrike for å se på et nytt sykehjem de bygger der. Og der bygde de ved elva, og sånn som du ser i vinduet der, så den vinduskarmen
et ganske brett som bord, med mulighet til at du kan kjøre under, og så kan du sitte der, og så har du full utsikt. Men du kan da måtte sitte i vinduet og se ut. Det var en kvalitet som vi likte veldig godt der, som vi har da dratt med oss inn i det her, og som de har fått veldig godt med, og som vi tenkte er en kjempekvalitet inn i det rommet. Rommene ellers er små. Hvorfor er de små? Dette er noe vi har spurt både pasienter og pårørende om. Hvor smått kan det være? Kan det bli for smått? Det viser seg at nei, det kan nesten ikke det. Både pasientene og pårørende er ikke opptatt av størrelsen, men av innholdet. Så vi har gjort ulike simuleringer. I Falun der bygde vi opp noen kasser i ulike størrelser, og så fikk vi det gå inn, og så er det her for lite, er det her for lite, og så hvordan er det? Og det var veldig tydelig på at nei, det kan nesten ikke bli like nok. Og veldig mange av de vi har i omsorgsbolig i dag, vi har omsorgsbolig på 55 til nesten 60 kvadrat. Og jeg har ansvaret for 40 av de, og jeg har stadig folk som kommer inn, som her forrige dagen, så var det en dame som kom inn og sa, stakkars gamle menneske, hva er det du gjør med meg? Holde meg i den store boligen der. Du må da forstå at jeg klarer ikke å forholde meg til det huset der. Og vi vil da flytte ned på noe som har vesentlig mindre. Men det er litt sånn, hvor stort kan det være? Her er det jo 28,5 kvadrat. Så det er ikke stort. Men det er tenkt på plassering av seng i ulike plasser og andre kvaliteter som gjør at du kan ha ditt liv der og likevel fungere samtidig som at det ikke er for stort og hvilke ting ellers som må være der inne. I midten nede, der hvor det er utenfor dagsenteret, så har det også snakket om å lage et torg. Det har kommet forslag om butikk, så det er nå også tegnet inn. Og der tenkt litt sånn demenslandsbyaktig. Jeg ikke så veldig på det, men demenslandsbygreiene i forhold til, jeg ser jo på meg at folk må flytte så fort. Men her er det tenkt at det skal være en mulighet, at du skal kunne handle og kjøpe en del enkle ting her, og at det skal kunne drives av frivillige, og at betalingsformer kan være det som, at en type trygghetsalarm eller noe du har med deg, et sånn bånd, at det er det som på en måte er både det du åpner døren med, men også det du betaler med nede i butikken, sånn at du ikke trenger bare avhengig å ha med deg noe. Så det er også tegnet inn, og det har også fått veldig gode tilbakemeldinger på i forhold til hvordan det organiseres og tenkes i forhold til det. Og alle de funksjonene i første etasje, dagsenter inkludert, fysioterapiavdelingen inkludert, tenker vi at vi nå skal gå inn i en fase hvor vi skal drive med såkalt crowdsourcing, som vi har lært av København. At vi skal da snakke med samfunnet i Lyngdal, si her har vi lokaler, kan det brukes av dere? Hvilke krav og kriterier settes til de lokalene, sånn at vi kan få aktiviteter her på kveldstid, som noen av de eldre kanskje kan være med. Da tenker vi syklubber, bridgeklubber, ja, alt mulig rart egentlig. Og da kan vi legge inn en del forutsetninger i bygget nå, som gjør at det er også brukende for de. Også litt som rådhuset i Kristiansand, at det er muligheter å kunne, via tilgjengstyring, da bruke lokalene på kveld. VR nevnte jeg, de har også da laget simuleringer sånn at de ansatte kan gå inn, og så kan de faktisk da gå i huset allerede nå og se, nei, her er det litt smalt der, og så kunne gi da tilbakemeldinger da, sånn virtuelt. Det er kjempespennende, og det gir en ny dimensjon i forhold til tilbakemeldinger på bygget. Mye fokus på utearealer. Det var mye diskusjon med tomt og tomtevalg i Lyngdal, mange runder hos politikere, og jeg skjønner at det har vært en vanskelig avgjørelse. Men de har nå landet på den tomta her. Utfordringen der er jo ute å få nok uteareal, så derfor er det nå planlagt veldig mye takterrasser som gjør at selve arealet kan da utnyttes på en veldig god måte, og hvor vi da kan drive ulike aktiviteter på ulike nivåer i flere etasjer, også utendørs, med frivillige og andre, men også at egne lag og forening kan ha tilgang til noen av her på ulike tider av døgnet, og at vi skal da prøve å trekke samfunnet inn i helsehuset på en naturlig god måte, hvor vi kan da ha flerbruk og mer gevinster av det. I toppen så er det jo en sånn femkantet sak der, og det er jo da et glasstak som da skal sørge for at lyset flommer ned og ut i armene, og også ned i midten, så ikke det skal bli et mørkt hus, men et veldig lyst og naturlig opplyst hus. Og i forhold til det med lys, så har vi også søkt midler og fått penger fra fylkesmannen, så vi har et eget lysprosjekt med en annen doktorgrad, som går da på hvordan vi kan bruke lys for å stimulere den biologiske klokka, sånn at når du står opp om morgenen, så
stimulerer lyset til at du våkner og blir klar og er liksom klar for dagen og blir sulten og er klar for aktivitet, og på kvelden da motsatt med at du lyset skal på en måte gjøre deg rolig og få deg til å gå inn i en fase hvor du ønsker å sove. Så det utreder vi videre, og det er en del internasjonale studier som peker på hva som er mulig, men det handler om lysstyrke, det handler om farger, det handler om kontraster, det handler om en del høyme ting, så jeg er veldig glad for at vi har masse en doktorgrad på det. Men det lyssettes nå da i de tegningene for å se hva er mulig, og hva vil det koste, og hvordan skal det her da driftes, og hvordan skal vi da kunne stille inn på det. Det er et sykehjem i Sverige nå som har testet ut noe av det, hvor på en måte lyset simulerer soloppgang om morgenen og solnedgang om kvelden i hele huset. Vi har også tenkt på hva gjør det med de ansatte. Kom på jobb på kvelden, altså blir det kjempebra. Men at det er noe å hente der, det tror vi. Så jeg håper at det også fører fram. Velferdsteknologi, nå kommer jo Anita etterpå, så jeg sier ikke noe særlig om det. Men det er klart vi har tenkt på veldig mye. Og jeg vil jo presse det her lengst mulig, og det gjør jeg fordi at de eldre har egentlig sagt at her er det muligheter. Vi er ikke redde for det. Men jeg kan jo si at jeg har sagt til Anita at jeg vil ha kameraer i alle rom. Alle rom, det er ikke noe som skal ettermonteres, det skal være der. Det er ikke sikkert at vi skal bruke det på alle rom, men det skal være der som at når vi trenger det, så er det en bryter, og så er det der. Så skal vi vite hvorfor det skal være henhold til lovverk på alt det der, men ting må være på plass. Jeg nevner spyl før en toalett, for det er også utfordret Anita på. Jeg har vært i Aarhus i Danmark, snakket med Ivan og Co. De har laget en business case og testet ut spyl før en toalett, og de kan nå dokumentere 71% færre urinveisinfeksjoner. Det er en enorm gevinst økonomisk, men jeg tenker for den eldre som da slipper å få bistand med intimhygiene, så er det også enorme gevinster. Utfordringer i forhold til demens og så videre, men det har vi også når vi kommer veldig nær og skal hjelpe dem på do. Så her er det stort potensial. Det ligger også ute på sidene med egne kalkyler, så du kan gå inn og putte inn egne tall, og så se hva vil dette gjøre for deg. Og de bygger nå alle sine med spyr for en toalett på alle sine bygg. Og det blir det hos oss også, hvis jeg får det som jeg vil, og det tror jeg at jeg gjør. Og da blir det også på personaldelen. Det var vi på den, ja. Greit. Nå skal jeg straks gå over i det andre. Er det noen som har et kjapt spørsmål, eller to? Så er det anledning til det nå. Det er bare visfas det jeg prater om. Den der matserveringen på han bonden. Har vi fått for videre på det? Altså, vi har jo sett på noen løsninger, men vi tør jo ikke helt. Vi synes jo det er veldig radikalt. Men vi vet jo at det finnes jo ulike hjelpemidler for at du skal få maten opp til munnen og så videre. Det er jo utstillingshuset i Kvinnesdal med Toril Penne kan vise det. Så det finnes jo sånne matingsroboter som hjelper deg å få opp maten hvis du ikke kan styre hendene. Jeg vet også at ansatte på langtidsavdeling, de har betennelser i skuldra for at de sitter sånn hele dagen. Men hvordan, altså, ja, det må jobbes med. Men det høres fort skummelt ut, det gjør det. Men vi har ikke kommet noe veldig langt på det. Men det er veldig interessant sånn sett. Ja, andre? Ja. Når det gjelder bygningsmessig standard, har dere hatt fokus på energibruk og energisparing? Ja. Det har vi. Vi har, nå er jeg ikke noen god på det her, men det er jo egne sånne standarder som de har drevet og sett på ulike standarder. Det er noen Dream-greier og det er et eller annet annet. Det har vært snakk om ulike former for å spare strøm, i bruk av gråvann og sånne ting, men jeg vet ikke hva de har landet på der, men det er også noe som de utreder. Vi snakket tidligere om både vindmøller og solceller og sånne ting. Jeg vet heller ikke hvor langt det er med det, men vi har snakket om heltre, hvor det da er massivt tre, hele konstruksjonen. Nå ble det landet på at det skal være, det har vært mye diskusjon på det. I Falun så har de bygd det heltre, kan jeg røkke å vise det etterpå. Men der er det også en del kvaliteter som i forhold til væske og fuktighet og opptak av energi og beholde av varme i hus, som de har snakket om.
Men jeg alt for dårlig til å kunne gjenfortelle det, så det kan jeg dessverre ikke. Men det ligger ute noe på innobil.no, og ellers så kommer det på Lyngdal kommune sin del. Så jeg beklager, men jeg har ikke noe godt svar utover det. Men jeg ser at de jobber med det, men jeg kan ikke nok om det, dessverre. I sesjon C så kommer jo kommer de fra Aspen Viak og skal snakke om Kvernen og omsorgssenter hvor de har bygget i helt tre, så de kommer nok til å si litt mer om disse tingene. Flott. Veldig bra. Greit. Den siste delen før jeg går da på den organisasjonsdelen går jo på det med målsum. Jeg har egentlig ikke så veldig mye å si om det annet enn at det sånn som jeg sa i stad. Her er vi da enige om hva det skal koste. Det skal koste 413 millioner kroner. Det er da inklusiv alt. All prosjektering og absolutt alt ligger da inne der, og alle kostnadene også til oss som byggherre. Det som da ikke er bestemt, det er vedlikehold. Og det er sånn som vi har ventet med ved å bygge ting tidligere, så er også det jeg ventet med i forhold til at leverandøren, eller de som bygger, kan også bli sittende med vedlikeholdet, men det bestemmes da til slutt. Sånn at hvis de ikke velger rett materialer eller den type ting, så er det også en sånn incitament for at de skal gjøre det sånn at det blir veldig greit å vedlikeholde. Når vi liksom har vært gjennom hele veien nå med partene og liksom kommet til det med målsum, så har begge parter, både kommunen og gruppa med leverandør, hatt mulighet til å trekke seg etter målsummen var klar. Altså, hva får vi for de pengene, og hva inneholder det? Det er mange tusen sider med utredninger som du har lagt til grunn i en sånn prosjektnotat, og da hadde begge parter mulighet til å trekke seg. Nei, det her er for dyrt, eller nei, det her klarer vi ikke gjennomføre for de pengene. Men de er jo nå enige da om pengene, sånn at man kan da gå videre til leveranse. Så der er det vi er nå i Lyngdal. Vi var jo så uheldige å treffe på noen oldtidsminner, som gjør at ting er litt utsatt. For det skal da utgraves over 200 og et eller annet punkter. Så det kommer. Men det vi nå jobber med da, er jo da i forhold til den leveransen, å drive med gevinstrealisering og tjenestedesign, som vi da har gjort hele veien, for å sikre at leveransen blir der, og at organisasjonen da er klar for å bruke en ny type hus, som vi ikke er vant til å bruke, og det og da å jobbe med ansattes boligkultur og kompetanse i forhold til det. Så jeg har jo jobbet mye med endringer opp igjennom, spesielt de siste årene. Og jeg har en del erfaring med det. Ofte så lager jeg jo en plan for endringen. Den ser ofte omtrent sånn ut. Jeg vet som noenlunde hvor jeg står, så peker jeg på et mål i det fjerne. Jeg antar at her blir litt motbakke, men det ser egentlig ganske overkommelig ut. Jeg tenker at her klarer vi inn relativt kort tid, eller i hvert fall innenfor tida, og planlegger egentlig bare et løp i forhold til det. Men så når da endringen i praksis iverksettes, så ser jeg at det dukker opp både det ene og det andre på veien. Hvor vi faller ned i både det ene og det andre hølet, og vi mister motivasjonen, og vi får både tillitsvalgte forhold imot oss. Og at vi er nødt til å dele opp alt i ulike etapper for både å klomme oss gjennom både det ene og det andre. Så det med å planlegge endringer i drift, det er svært utfordrende, og som jeg sa i start, KS sin utredning peker på at dette er vanskelig. Det er også en utredning på større bedrifter, hvor 90% av bedriftsledere sier det at det med endringer i drift, det er svært risikabelt. Du kan komme inn i en sånn negativ spiral hvor du endrer, så får du ikke ønsket resultat, så blir det en ny endring, og så blir det enda verre, og så kan det være at det endrer med rett og slett vi. Så det er en stor utfordring, så det handler om det å tenke nytt, og hvor vanskelig det er å tenke nytt. Og i helsenettverk Lister så har vi jo brukt han Sjur Dagstad, og det han snakker om å tenke nytt, og hvor vanskelig det er å tenke nytt når hodet er fullt av gamle tanker. Og da har jeg denne historien her som jeg pleier å fortelle, dere har sikkert hørt den før. Den herren til venstre der er min far, den damen til høyre er min mor, og den vakre lille bygden i midten der er meg. Jeg ble født på Aker sykehus i Oslo i 1978, og etter at jeg kom ut av min mor, så ble jeg tatt til side av en barnepleier og en lege. Og så ble øynene mine dryppet med lapis. Vet dere hva lapis er? Lapis er en syre
en ganske sterk syre, har en som ikke, for ikke alt for lenge siden hjemmesykepleien, og som jeg fikk gratis fra Svia dødt kjøtt på et sår han hadde. Det en veldig sterk syre. Og det ble da dryppet i øynene mine, og ganske sikkert jeg skrek, og at det var vondt. Og det ble da gjort for at jeg skulle svie den ytterste hinna på øynene mine. Og hvorfor det sånn? Jo, det en praksis som startet i 1884 i Norge. Og bakgrunnen for det var at vi skulle redusere såkalt gonoreisk øyeinfeksjon, som kan lede til blindhet. Og det fordi at på slutten av 1800-tallet så var veldig mange av de vordende mødrene, de hadde gonoré, og via fødselskanalen kunne det smitte over på barns øyne, og da i en infeksjon så kunne det lede til blindhet. Utover på 50- og 60-tallet var det mye diskusjon om dette var rett måte å gjøre ting på, når det var andre måter å behandle ulike infeksjoner på. Men i Norge så valgte vi å holde på med det her frem til 1984. Så alle dere som er født før 1984 har da fått den ytterste himmelen på øynene deres vid da. Eneste trøst av det her er kanskje at Sverige holdt på til 1986. Men hva vi har gjort og hvorfor vi har gjort det er kanskje ikke så interessant, men det som på en måte Sjur Dagstad vektlegger er at det ikke har vært ett eneste tilfelle av registrert blindhet ved gonoreisk øyeinfeksjon siden 1907. Så vi har hatt en praksis i 77 år hvor vi har tatt en sterk syre og dryppet i alle nyfødte barns øyne. Hvorfor har vi gjort det? Jo, fordi vi alltid har gjort det sånn. Til tross for at gonoreraten har gått ned og vi har fått antibiotika en hel høy med andre måter å gjøre ting på, så har vi valgt å fortsette å dryppe uskyldige barn i øynene med syre. Så, hvis vi kan gjøre det med små barn, hvordan gjør vi da med andre organisatoriske endringer? Hvordan blir det da når vi skal ha et nytt helsehus som krever noe helt annet, hvis vi fortsetter å jobbe på samme måten i det nye huset som vi gjorde det gamle, så vil det jo ikke bli bra. Så i liste så har det vært snakk om å finne organisatorisk lapisdrypping. Og dette er krevende, og det er vanskelig, det er ikke alltid lett å se, så det er noe med prosessen, men man kan tenke at ja, det her er lurt, så det her gjør vi. I Lyngdal så har vi vært veldig redd for lys som brenner, redd for brann og branninstitusjon og de gamle og, som ikke kommer til å ut alt det der. Så for et par år siden, så når elektriske lys kom, så tenker vi ja, det er lurt. Vi bytter ut alle lys og sier det er forbudt med levende lys. Alle skal ha elektriske lys. Og det virket jo såre veldig og bra. Inntil vi for cirka et år siden kom inn til en dame som riktig nok hadde elektriske lys, men hun hadde ingen forståelse av det. Og det brukte et par fyrstikkasker på å prøve å få fyr på det. Og det viser seg at de elektriske lysene der er også svært brandfarlige. Så det er noe med hvordan vi går fram, og hvordan ting håndteres, og hvem som skal bruke det, og hvordan, i forhold til om man skal lykkes med noe nytt. Jeg fant en tegning på Twitter her forleden. Når ansatte og brukere beskriver et behov, så er det gjerne sånn. Og ledernes løsning er helt annerledes, for vi tør ikke å ta noen risikoer. Vi må sørge for å ha full ryktedekning på absolutt annet. Og det er noe med hvis vi gir noen alt for mye eller alt for komplisert, så hvordan bruker de det, og hvordan vil det da fungere i drift? Og der handler vi også da om ulike nivåer av innsikt. Når vi nå skal gjøre noe som er nytt, og det er helt annerledes enn det vi gjorde før, så kan jeg godt stå her og si at ja, men det er annerledes, så du må gjøre noe som er annerledes. Men hva er det de ansatte hører? De hører at det jeg sier er at det du har gjort til nå ikke er godt nok. Nå må du slutte med det, det er ikke bra. Du må begynne å gjøre det der. De blir defensive, de blir emotionelle, de får følelser her som kanskje ikke er synlige. For noen år tilbake så satt vi og presenterte nye ting vi skulle gjøre med pasientjournalen. Alle satt helt stille og smilte og nikket. Og når vi da gjennomførte det, så var det ingenting som skjedde. Hvorfor det? Nei, det var en hel haug med følelser som var der, men de var under bordet. Så det er ulike nivåer av innsikt. Det rasjonelle og det emosjonelle. Og så er det en studie fra en Yoshida i forhold til det med ledelsens innsikt. Og sier at 4% bare av utfordringer som er i organisasjonen er kjent av toppledelsen. 9 er kjent av mellomlederne, mens 74% er kjent for arbeidslederne, og 100% er kjent av medarbeiderne. Så for at vi skal da ha kontroll på utfordringer og hva som skjer i organisasjonen, så er det ikke nok, sånn som jeg sa i sted med behovene, at jeg sitter på toppen og tenker at sånn er det. For da vil isfjellet krasje i noe før eller senere.
Så det er noe med å få oversikt, ikke bare over det rasjonelle, men ha kontroll på det emosjonelle. Og da er det noe med at vi må gjøre ting synlig, målbart, vi må hente motstanden fram, få det opp på bordet, for det vi kan se, det kan vi måle, og det vi kan måle, det kan vi gjøre noe med. Og det er det som er hovedgreia i det med gevinstrealisering og organisasjonsutvikling og bruk av tjenestedesign. Lyngdal har vi jobbet med det over tid. Det er en bok som jeg skriver sammen med universitetet. Den er ganske tung, men den er god for de som er gode i det med IKT. Så er KS, vi var med KS og skriver den kokeboka med IKT-prosjekter. Den nå er litt sånn tjomsette, men den er på 19 sider, så den er betydelig mindre. Og så er det nå samveis.no som er kommet, og som er enda enklere igjen. Men det har vært fokus på det i Lyngdal, og det er etablert da som en modell som skal gjennomføres før vi gjør endringen i organisasjonen. Og det er en måte å se på gevinster og bruk av strategier og gjennomføre da endringer som en, for å skaffe da et positivt resultat og se hvordan vi jobber med det her strategisk i forhold til virksomhetsstrategier og årsplaner og årsrapporter. Og metoden har da ulike verktøy som vi da bruker både i analyse og evaluering, men også i forhold til prosjektutfølging over tid. Og det den har som sin store fordel er at den gir i stor grad medarbeidere mulighet til å påvirke sin fremtidige arbeidshverdag, men også innbyggere og pårørende, og gjør at de ser sammenhengen, de ser at de er nødt til å gjøre noe annerledes, og de ser også hvordan de skal endre seg, og på den måten så kan vi ta den informasjonen de har når de gir oss motstand, forme det sammen med de og få de til å bli drivere av endringen. Og det er vi helt avhengig av, for ledertettheten i helse- og omsorgstjenestene, den er ikke større enn hva den må være. Ja, så det er på en måte den gevinstrealiseringsdelen. Men sånn, i praksis, hva er gevinstrealisering? Da jeg bodde i Lyngdal før jeg bygde nytt hus i Farsund, så bodde vi i et gammelt hus som hadde en gammel veom, en gjøtul. Kjenner den, en god stødig om. Den sluker ved, masse ved gikk i den, men det ble til gjengjeld da veldig varmt og vi fyrte. Det var faktisk sånn at hadde vi da hivet inn litt ved og sånn, så ble det etter hvert veldig varmt, ubehagelig varmt, sånn at du måtte stoppe å fyre. Men fordelen igjen med den er jo at når du stopper å fyre, så blir det veldig fort kaldt igjen, for den holder jo ikke på noe varme. Så når vi da bodde i det huset der, og det var trekkfullt og sånn, så fyrte vi, stoppet å fyre, fyrte vi, stoppet å fyre, alt etter hvor ubehagelig det var, om det var kaldt eller varmt. Så når vi da skulle bygge et nytt hus, så tenkte vi at nei, det her må vi gjøre annerledes, det var fryktelig upraktisk. Jeg er glad i HGV, men det må på en måte være en måte på. Så vi må få noe mer ut av det her. Vi må gjøre det her på en annen måte, vi må gjøre noe som er lurt. Så vi bygde jo et relativt økonomisk hus, men vi gjorde en ordentlig investering, og det var på en sånn klebersten sånn til en, ja, rundt 80 000 den kostet. Det veier like mye som en liten bil, så i planleggingsfasen og sånn, så var det her med arkitekten og sånn, så det er jo halvannen meter betong under den, mens resten av huset er bare sånn tynn plate, så ikke alt skal synke ned med det. Og den holder på varme 9 timer, så det her tenker vi at det her er lurt, det her blir kjempebra. Så høsten kom, og vi flyttet inn, og vi begynte å fyre. Den har en helt annen fyringskurve. Det tar ganske lang tid før han kommer opp i varmen, og når han kommer opp i varmen, så holder han riktig nok på varmen over lang tid, og så daler det på en måte varmen sakte ut i huset. Men huset var jo nytt, så sånn sett så var jo det greit, og så kunne vi fyre opp på nytt igjen. Men over tid så registrerer vi jo at det var jo ikke helt sånn som vi hadde tenkt. Og da, sånn som kona mi sa, det er jo faktisk dårligere inne nå enn det var i det gamle huset. For at varmen i snitt er at det er kaldere nå i det nye huset med den nye ovnen. Og det var jo ikke det vi hadde tenkt med den investeringen der. Men det vi da ser på etter hvert, det er litt sånn på hvordan er det vi fyrer. Og det vi oppdaget er at vi fyrte med den gamle ovnen, nei, med den nye ovnen, sånn som vi gjorde med den gamle. Altså vi fyrer når det er kaldt, så det er varmt, så venter vi til det er kaldt, og så fyrer vi på nytt. Så det vi da valgte å gjøre var å flytte fyringstidspunktet. Så når jeg står opp om morgenen, så fyrer jeg. Da er det varmt når jeg kommer inn fra jobb. Da fyrer jeg igjen, det er tross fortsatt varmt, men jeg fyrer. Da er det varmt når jeg skal gå og legge meg en kvelden, og da fyrer jeg igjen. Fortsatt varmt, men jeg fyrer. Da er det varmt når jeg står på morgenen. Så da er det jevnt varmt. Men det er noe helt annet enn å fyre når det er kaldt. Og det er det gevinstrealisering handler om, å identifisere de forutsetningene for å lykkes med en ny ting i en gammel organisasjon. Når vi driver det arbeidet her, så er det noe med å vite hvor er det vi står, og hvor er det vi skal.
Og da det innimellom så vet vi ikke helt hvor vi står, og da må vi ha prosesser rundt det. Og det må være målinger sånn at vi kan være helt sikre på at vi er der. Tas ut kanskje en prosjektorganisasjon som også må ha strategiske målsetninger som skal måles over tid. Og en måte å drive effektivitets- og aktivitetsmålinger. Jeg skal vise dere noen eksempler på det etterpå. Hvis det er sånn at vi vet veldig lite om hvor vi står, og veldig lite om hvor vi skal, og hvordan det er lurt å jobbe strategisk i forhold til det, så bruker vi tjenestedesign. For det er mer enn sånn for å finne ut av alle mulige ting. Og det er veldig lurt, og det er en god måte å gjøre det på, og vi er heldige å ha samveis.no, som er da et verktøy, innovasjonsverktøy, som alle kommuner kan bruke. Det vi pleier å starte med er en interessant analyse. Altså, hvem er involvert? Hvem påvirkes av en endring? Hva slags interesse har de? Har de innflytelse? Kan de bestemme noe? Kan de velte prosjektet? Det er veldig lurt å vite i forkant. Hva slags holdning har de? Er de positive? Er de negative? Og er det forskjell på når de er viktige i forhold til tidlig, under og etterpå? Og så må vi da ha ulike tiltak for å klare å holde interesse, eller holde de med oss på laget. Og da er det ofte lurt å lage en kommunikasjonsplan eller en eller annen plan som ivaretar de og medvirkning av de i løpet av endringsprosjektet. Vi har ulike tiltak på det i Lyngdal. Vi har Indobil Lyngdal Helsehus sin egen Facebook-side som de ansatte er medlem av. Når kommunestyret diskuterer ulike ting i helsehuset, så er jeg der og filmer det og sender det direkte og legger ut der. Ulike ting vi lurer på, om vi vil ha innspill på, om det er kjøkken, bad eller ulike dingser, jeg vil så legge ut det der. Jeg var i Falun og så på det helsehuset de har bygd. Jeg filmet hele huset og la det ut der. Og så har vi dialog med de ansatte der, sånn at de er med og påvirker. Vi har også ulike informasjonsdager, sånn som vi skal ha nå 20. desember, hvor det er da en workshop med arkitekter og entreprenører og våre ansatte med pizza. Og vi da både gir informasjon, får informasjon og sørger for å holde de med oss i prosessen videre. Det samme har vi også i forhold til politikere, sånn som jeg sa, det er i hvert kommunestyre, og det er i omsorgskomiteen, og vi må hele tiden holde på den informasjonen, for det er viktig at de er med. Men det er interessentanalysen som da gir oss det grunnlaget, og som vi da bruker som utgangspunkt for de ulike prosessene. Og den kan nå gi oss indikasjon på hvem bør være med i hva. Politikere er også opptatt av ulike ting i forhold til det helsehuset, økonomi selvfølgelig, og kvaliteter selvfølgelig, men de er også opptatt av at dette skal være positivt for Lyngdal kommune, og innbyggere der. Dette er Bård, som er leder av omsorgskomiteen. Han ønsker navnekonkurranse på helsehuset, og er opptatt av det, og det er jo flott og fint, og da understøtter vi han i det. Og de kjørte jo da en sånn prosess på, for å få det ut og sånn, og da hadde det gått noen tid, så hadde vi veldig få innspill på det, og da gikk vi inn med han, og så gjorde vi en sånn større greie av det, for å få flere innspill på navnet på den i helsehuset. Og når vi da hadde gjort det, så klarte vi å få inn 88 navneforslag av 183 personer. Og det var da bidrag både fra barnehage, skoler, ungdomsskole, eldreråd, rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne, en hel høy med innbyggere, ansatte og politikere. Og det er også sånn som er bra å ha folk til å bidra med. Jeg tenker også for de som nå har vært med i barnehagene, vi utfordrer alle barnehagene, så de har nå allerede vært med å bidra inn, så de har nå begynt på en sånn positiv holdning til det nye helsehuset, som jeg tenker er bra, fordi før eller senere, så lenge de bor i Lyngdal, må forholde seg til helsehuset. Vi endte opp da med at det skal hete Lyngdal Helsehus. Det er veldig bra. Men prosessen, tenker jeg, er vel så viktig som selve nevnt. Og det var veldig positivt. Det å lage gevinstplaner og modellering, det er mange måter å gjøre det på. Dette er på en måte vår måte å gjøre det på, at vi har et mål, vi gjør det strategisk, altså hva skal vi gjøre for å nå målet? Hvordan er det annerledes enn det vi gjør i dag? Hvilke gevinster tenker vi at er der? Hvordan kan den måles? Og hvordan kan den oppsettes? Samveis.no har også et oppsett for det, med egne regneark som dere bare kan fylle ut, så det anbefaler jeg at den brukes, eller at den kan bruke noe tilsvarende det her. Så det er det vi da utfordrer de ansatte på. Hva er det vi nå, altså det som vi nå snakker om, hvordan er det annerledes, og hvordan kan vi se at det annerledes, og hvordan kan vi jobbe videre med det. Hvis det er kompliserte prosesser, så pleier vi da også å tegne den opp, om vi bruker baner, eller bruker ulike modeller, eller bruker bare whiteboard, gjør det veldig enkelt, og så bare tegne det. Altså hvordan henger ting sammen, hva skjer først, hva skjer så, hvem er involvert. Og så tegner vi det. Det tar litt tid. Men det skaper et forhold mellom oss som skal gjøre den endringen og de som faktisk
skal eie den endringen over tid, og at de med på å utforme det, samt at de også har den informasjonen som jeg ikke har, som helt nødvendig for at vi skal kunne gjennomføre det. Og motstand, jeg pleier å si at motstand gull, for all motstand som kommer opp, og den motstand som vi ser, hvis vi kan håndtere den, så vil vi lykkes med endringsprosjektet. Hvis den skjult, eller vi ikke klarer å håndtere den, så det ikke noe vits egentlig å gå videre med den endringen, for at du vil ha store problemer med å klare å omsette og hente ut gevinster. Ann-Bjørg Johansen som står der og tegner, min gode kollega, døde av kreft i Sverige i forrige uke ved begravelse i går. Hun pleide å si at, Ronny, du kan velge nå å ta den korte, lange veien, eller å ta den lange, korte veien. Og det har vi helt rett i. Der hvor vi har tatt og brukt tid i forkant, og så gjort endringer, der kommer vi alltid mye bedre ut enn der hvor vi bare er veldig raske innvendingsvis. Jeg har et eksempel på det, som jeg skal vise dere. Jeg leder av hjemmetjenestene, så jeg har ansvar for hjemmesykepleien, vaktmestre, velferdsteknologi og hjemmehjelp. Dette er hjemmehjelperne mine, fantastiske medarbeidere. Jeg utrolig glad i dem, og de utrolig flinke. Men når jeg overtok der 1. januar 2016, så var det utrolig låst i et gammelt, rigid system. To av de har også gått av med pensjon. Eller de gikk av med pensjon i fjor, men de har valgt å jobbe fortsatt hos oss nå etter endringsprosessen som er gjort. Når jeg overtok der, dette fra mitt styringssystem, sånn så det ut 31.12.2015. Et underskudd på 184,9%. Det arvet jeg. Jeg er veldig glad for det. Og de hadde ikke arbeidstøy. De dokumenterte ingenting. Det var ingen tiltak på hva du skulle gjøre, eller hvorfor, og så videre. Så hvis ikke det var den som var kjent der som kom, så var det ingen som visste hva som skulle gjøre der. Dette var organiseringen av det. Det var masse papir, og det var stablet i et hjørne, og det var helt umulig på en måte å sette seg inn i det, hvis du ikke du hadde på en måte laget den papirmøla der. Det var ingen tur. Alt var manuelt. Det var masse spesialavtaler, så det var folk som fikk tjenester vi ikke hadde krav på egentlig, og alt for mye. Og så var det de som hadde behov for mer, som kanskje ble hatt mer, men som ikke fikk det. Og så var det også mye styr med det med fakturering, og masse tidsbruk på det, fordi at når det var så dårlig system, så er det et kjempejobb for det merkantile etterkant, som da skulle drive med fakturering. Så vi satte oss da ned, tok bare whiteboardet fatt, og så gjorde vi en sånn oversikt. Hva er hjemmehjelpa i dag? Hvor er det vi vil, og hva er det da vi må håndtere? Og så lagde vi en plan på det, som etter hvert da så sånn ut, med hvem som har ansvar, når skal det gjøres, hvem skal utføre. Og en av de tingene som vi da startet med, var jo da bruk av kjørelister digitalt, og oppgavebeskrivelse og alle de tingene der. Vi fikk masse motstand, spesielt av den eldre garde. Men vi brukte tid sammen med de, og vi lagde en sånn design sammen med de. Og vi jobbet med det. Og en annen ting som vi også ville ha inn da, var robotstøvsugere. Vi ville da erstatte deler av hjemmehjelpstjenesten med robotstøvsugere. Og da sa jeg til hjemmehjelperne at dere skal bli roboteksperter. Det er dere som skal være eksperter på roboten. Så de fikk da opplæring av leverandøren på det, og brukte mye tid på den type ting. Jeg vet ikke hvor mange som bruker robotstøvsugere i tjenesten nå, før var det veldig få. Men tysk forskning peker på at den tar 92,8% av det du klarer med din egen støvsuger. Den har 90 minutters batterikapasitet, lader seg opp igjen når den går tom for strøm, og rydder seg selv bort når den er ferdig med å støvsuge. Jeg har en selv, går flere ganger til dagen, og uten det så måtte jeg vaske av støvsuger, altså, og det er ikke så veldig tid på. Det fungerer veldig godt, så de fikk opplæring, og vi fikk det inn i et system, og vi begynte å organisere det. De fikk også låne med seg robotstøvsuger hjem, sånn at de fikk prøve de egne leiligheter. Og de aller fleste valgte å kjøpe etter de hadde lånt med seg hjem. Selv den eldste personen jeg har, hun som gikk av med pensjon først, hun var den første som kjøpte seg. Og hun er en utrolig markedsfører for robotstøvsuger. Så hun reiser rundt til de gamle naboene sine og sier at nei, vet du hva? Du må kjøpe deg robotstøvsuger. Og så hatt hun ute i hjemmesykepleien. Her er det Kai. Jobber i hjemmesykepleien, den eneste mannen jeg har der. Han er typisk han. Han bor alene, og har det sånn som vi menn har det når vi bor alene. Og han lot med seg robotstøvsugeren hjem etter jeg måtte overtale han veldig ordentlig, og si at du må ha med det, du skal prøve. Og han gjorde det, og han ble ordentlig forelsket i den roboten her, i hvert fall til synlaten, og ga navn Agathe.
og måtte liksom gjenta Agathe da på ettermiddagen. Og han sa at han hadde fått en sånn symbiose med Agathe, for at hvis han ikke holdt det ryddig på gulvet, så satt jo hun seg fast i ulike ting. Så han sa at nå holdt den jo det ryddig når den kom på plass. Så det fungerte veldig godt. Så vi har nå etter hvert da skyvet flere av de robotstøvsugerne inn i drift, og er da statta deler hjemmehjelpsdelen med robotstøvsugere. Vi har hatt gjennomgang på vedtakene og prøvd å justere det. Også hatt da fokus på fakturering og at det skal skje automatisk, for når de dokumenterer nå på nettbrettene, så registrerer de tid, og da får innbyggerne faktisk, altså den tiden som er brukt, får de da på regningen. Og det går nå automatisk, det er en omveltning, så her sparer vi masse tid hver eneste måned på det. I samme tid i 2016 så har vi også hatt en betraktelig økning av behov. Vi har hatt en økning på 7% i forhold til antall brukere, men nesten 40% i forhold til totalbehov. Det har vært en massiv økning i behov i 2016, og det er jo foten av eldrebølgen vi ser. Men jeg startet jo med et underskudd på 184,9% i 2015, og når vi da gjorde opp regnskapet nå i januar, så hadde jeg da et mindre forbruk på 47% via den prosessen som vi gjennomførte. Forskjellen er 5,7 millioner. Og når vi da ser på behovet også i forhold til hvem som har fått hjelp, den blå viser de som har lite behov for hjelp, de har i perioden fått mindre hjelp. De som har større behov for hjelp har fått mer hjelp, så det er målinger som vi da har gjennomført også da som en del av driften. Men de målingene her må også på plass for å kunne vise og rettferdiggjøre den endringen som er gjort, og når vi da presenterer det her for de ansatte, så ser de at den innsatsen de har gjort har ført fram, og de har også da vært enige om det her underveis, sånn at vi sitter igjen med nå en veldig positiv gjeng som ikke vil gå av med pensjon, og som synes det er gøy å være på jobb og håndtere det, og være med i en organisasjon som utvikler seg. Så det har vært veldig bra, veldig spennende. Dette er da samveis.no, viser det. Det er bare å gå inn på samveis.no. Her er hele innovasjonsverktøyet til KS og Helsedirektoratet og kommunen i nasjonale programmet for velferdsteknologi. Her er det alt du trenger for å drive endringsprosesser med tjenestedesign og gevinstrealisering, og det er alt av analyseverktøy, kanskje litt for mye. Så man må velge noe i forhold til hvor man er i prosessen, om det er før du starter, om du trenger ideer, om du skal utvikle og evaluere, ha en overgang til drift, eller etablere en ny praksis, så kan du finne det der. Ta dem ut, det er powerpointer, Excel-ark og alt. Så det er liksom klart til bruk for dere. Så det anbefaler jeg. Når du da kommer til å skal gjennomføre en prosess sånn i drift, så er det viktig med planleggingen. For sånne prosesser blir fort rotete og uoversiktlige, så det er viktig å ha en god plan. Og ha kontroll på det som skal skje, for når du på en måte slipper det her løs, så buldrer du rundt. Og det er viktig også å organisere de ulike aktivitetene i forhold til hvor du er i den løypa på 1-5, og at du da velger metoder som du da kan bruke. Og hvem som deltar, det er interessentanalysen som avgjør, men jeg tenker det er veldig lurt å ha med det. Bruk også tillitsvalgt og verneombud og andre for å på en måte få en god forankring hvis du skal gjøre det internt i organisasjonen. Gjør du det utover det, så er det også lurt med kanskje politisk og toppleder forankret. Og hvis du forventer massiv motstand, så er det viktig med informasjonen de får i forkant, og at du kanskje har med deg lederstøtte eller prosessstøtte inn i endringsprosessen. Dette er vi fra tidligere i år, når vi gjennomførte en prosess på medarbeiderundersøkelsen, når den kom tilbake, for å lage en egen plan på det. Og når du går da inn i de prosessene, så er det noe med å presentere hva som skal skje, om noe er bestemt, og det er ikke noe vits å gjennomføre en prosess hvis du allerede har bestemt deg. Og hvis du har bestemt noe, så er det bare greit å si det og si at det her har bestemt, men nå skal det hjelpe meg å bestemme det her, eller gi meg et beslutningsgrunnlag. Holde områdene avgrenset så ikke det blir for mye. Ting tar tid, og hvis du har for mange ting du skal komme gjennom, så blir det vanskelig, så det er lurt å avgrense litt. Og så legge til rette for god dialog. Involver alle. Sørg for at alle sier noe. Og har de sagt noe, så blir det litt sånn bindig av gruppa, så det er egentlig veldig fint. Og sørg for at det er god takhøyde, at folk ikke hakker på hverandre og sånn, det kan fortsette. Og at man forsterker det som er bra og drar det med videre. Og som prosessleder så er det også viktig å oppsummere at nå har vi sagt sånn, nå har vi gjort det, vi skulle gjøre det, og nå er vi der. Og jeg liker også gjerne at hvis jeg klarer å oppsummere det i full fart, at vi da får alle til å skrive under, at vi på en måte er der. Og det er
väldigt positivt. Och mat är också väldigt viktigt, så blir också ofta gärna ha med mat. Och hvis vi då är kommit sånn att detta är en del av den ändringsdelen, så pleier jeg også å dukke opp der hvor, hvor misnøyen dukker opp ellers. Hvis vi har gjort en endring, så kommer jeg og setter meg ned og spiser lunsj med de som på kveldsvakt, klokka 6 for eksempel. For jeg vet at der er det et rom hvor det er noe, og da spør de om noe, så kan vi ha en dialog. Jo, men det er fordi at så. Og forklare sånn at ikke det kommer informasjon rundt meg. Men dette er som regel veldig gøy å gjøre. Men det krever bare at man, eller det krever litt mot for å komme i gang, og så er det å kjøre på. Her er det i forhold til at vi hadde en prosess i forhold til hvordan vi skal organisere arbeidslistene i hjemmesykepleien. Det var veldig positivt, og fikk en hel høy med forslag til andre måter å gjøre ting på, som ikke hadde forutsetninger for å se. Her har vi en i forhold til et prosjekt som Helsenettverk Lister har vært med å finansiere, det heter Ringevenn. Her er det Røde Kors og Frivillighetssentralen og kommunen da, som går sammen, hvor vi har sett på en doktorgrad som viser det at hvis noen ringer eldre med ulike lidelser en gang i uka og snakker om helse og hva de kan gjøre, så får de bedre helse. Så det er det vi da gjør. Dette er da strukturen for det, så nå skriver den damen en postdoc på oss i forhold til det. Og vi da ringer til de hver uke, de eldre, som med denne her, og sier ja, hvordan har du det? Har du det bra? Ja, jeg er litt ensom. Ja. Hva kan du gjøre med det? Nei, før så pleide jeg å gå i kjørka. Ja, hvordan kan du komme til kjørka nå? Ja, jeg kunne kanskje snakke med naboen. Ja, men snakk med naboen, og så snakker vi igjennom det til uka. Og så følger de det her opp over tid. Så det er veldig spennende. Det kommer i gang nå. De første gruppene starter nå i september. Så det blir veldig bra. Men det er den, hvordan ting hører sammen, og hvem som gjør hva, hvordan hjemmesykepleien og saksbehandler og alt skal fungere i forhold til Røde Kors og Frivilligsentralen. Det måtte vi ha en sånn design på. Ja. Og da får vi gjerne sånne kart, hva som skjer og hvilke forutsetninger som er for at, som må håndteres i forkant. Og det her er helt gull for ledere som skal stå i de prosessene etterpå. For det verste er når det dukker opp sånne grunn, eller djupe avgrunner som du på en måte ikke ser bunna. Det er utrolig kjedelig når du har gjort investeringer og sagt til rådene at du skal levere på et eller annet. Dette er en prosess som vi hadde i forhold til hjelpemidler. Den som gjør hva i forhold til når en innbygger her tar kontakt med kommunen og skal ha hjelpemidler, hvem gjør hva da? Vi fant ut at det var utrolig komplisert, og hvilke områder skal vi gjøre noe med? Da satt vi med fysio, ergo, tjenestekontoret, vaktmestere, hjemmehjelpere, hjelpemiddelsentralen, servicekontoret, og så satt vi og se på hva er utfordringene, hvilke teknologier bruker vi, visste at vi brukte veldig lite teknologi, og så hva er utfordringen og hvordan skal de håndteres. Og så plukte vi ut noen områder sånn at her er det mulig å gjøre noe. Det kan være sånn og sånn. Skal vi gjøre noen analyser på det? Og så har vi gjort da en endringsbeskrivelse i forhold til at hvis vi gjør noe annet der, så er det sånn og sånn. Da kan vi tilføre kvalitet, vi kan spare tid, men det er en del forutsetninger for det. Og så har vi laget en gevinstanalyse av det, og det iverksatte vi nå før sommeren, og vi ser allerede nå at før så hadde jeg en person som stod og vasket hjelpemidler hver eneste dag. Nå har jeg ingen som gjør det, for det blir ivaretatt på andre steder av prosessen. Men det er prosess, altså de ansatte og den informasjonen vi får, og den dialogen vi har sammen, som muliggjør det her. Uten det så er jeg bare en som sitter på toppen og vet absolutt ingenting. I forhold til den medarbeiderundersøkelsen, jeg synes det nå var veldig morsomt å gjøre med de ansatte. Når vi da hadde fått status på hvordan det var hos oss, så skulle vi da lage en handlingsplan, og vi kjørte da en sånn en prosesser rundt, og både lage mål og det ene med det andre i forhold til det. Og når vi da fikk en sånn godt klima der inne, og vi snakket sammen etter vi hadde spist mat og sånn, så kom de ansatte opp med noen fantastiske mål. Og jeg fikk de også til å reflektere innover, også på seg selv, hva det jeg skal gjøre for at vi skal kunne ha det bra. Og de har da laget et eget målhierarki som heter at jeg tør å spørre om råd og veiledning om jeg er usikker på noe, og aksepterer og hjelper andre som er usikre. Et mål de har laget selv. Jeg synes, jeg snakker med mine kollegaer og ser de som personer. Jeg deltar i lunsj og sosiale tilstillinger. Og den beste som jeg synes var veldig bra, jeg har en positiv holdning og gjør det beste jeg kan i forhold til nye oppgaver og endringer. Så vi skriver det ned, og Olva skriver under, og så skal det der følges opp i personalmøter og andre sånne ting utover. Men var jeg 14 eller 3 uker etter på det her, så er det en morgen hvor det er et par som er syke, og avdelingsledere er nødt til å snu rundt på en del av kjørelistene. Og det liker ikke hjemmesykepleien at du plutselig får en annen liste hvor du ikke er kjent.
Og da det en av de som fikk beskjed om at du skal ha en liste, og sier, huff, nei, ja, de kan ikke gjøre sånn. Og da sier kollegaen hennes sånn at, husker du når vi var med på denne greia der? Der hadde vi et mål, at vi skulle ha positiv holdning til nye oppgaver og endringer. Og var du det nå? Så da ble det en sånn kultur i forhold til det, og da sier hverandre, nei, jeg var jo ikke det. Det her går nok bra. Og så drar de det her selv. Og det jeg helt sikker på at det hadde ikke vi klart hvis ikke vi hadde hatt den prosessen i forkant, hvor vi snakker og diskuterer og ser på og løfter alt opp og gjør det sånn. I stedet for at jeg som leder sier at dere skal sånn, dere skal sånn. Det blir noe helt annet. Så det, ja, det er veldig gøy å kjøre de prosessene, så jeg anbefaler at endringer i organisasjoner gjennomføres med sånne prosesser. Så er det måling i drift. Når vi da har gjort en endring, og den kommer på plass, og så skal det følges opp over tid. Det er masse måter å gjøre ting på. Jeg pleier å utfordre de som er med i prosessene på hvordan kan det måles. Hvordan kan jeg som leder se at det skjer? Hvordan kan du se at det skjer? Hvordan skal vi fange det opp? Hvordan skal vi registreres? Hvem skal dokumentere? Og det ene med det andre. Og det lurt å ha det på plass, og det lurt å ha det diskutert tidlig. For hvis ikke så må du sitte og finne på det her selv, og alt jeg sitter og finner på egen hånd, det blir ikke bra. Jeg helt avhengig av å ha den dialogen. Å dytte den med inn tidlig, det tror jeg veldig lurt. Dette mitt organisasjonskart. Det henger på veggen i gangen på min enhet. Jeg har to avdelingsledere, og avdelingslederne har team. Blått det demens team, grønt det for palliasjon og lindring, gult det nevrologisk, og så videre. Så teamene er organisert i forhold til sine arbeidslister, og det er delt inn i turnus og helger og ferieperioder og alt det der. Så det er greit, men så har de ulike fagområder som de skal følge opp over tid. Og når jeg overtok der oppe, så ser jeg at her mangler jo en hel høy. Det kan godt hende vi har noe av det, men det mangler nær mange. Og det er 44 sider med feil i IPLOS-registreringen, for eksempel. Så det er ikke fullt opp godt nok over tid. Ja, hvordan gjør vi det? Hvordan kan vi dokumentere det? Og hvordan følger vi opp det her? Så da gjorde vi en prosess, hvordan vi skulle gjøre det, ga opplæring og følte opp den strukturen, og så skulle vi da etablere et system for måling. For hvis jeg må gå rundt og måle alle på det her hele tiden, så tar jo det all min tid i forhold til det her, og det går jo ikke av seg selv. Eller at avdelingsledere har falt for mye. Så da etablerte vi såkalte fagtavler. Jeg vet risikotavler er mye brukt, men her så har vi etablert fagtavler med ulike fagområder i forhold til pasienten som skal følges opp. Og hvor det er beskrivelser av de ulike fagområdene, hva de skal brukes, som ligger i kvalitetssystemet, og hvordan tavla skal brukes. Tavla er ikke dokumentasjonen, men det er oversikten som viser hva som skal gjøres, når det skal gjøres, og hvem som har ansvar. Og der kan også de bestille oppgaver i forhold til nye vedtak, eller legemiddelgjennomgang, eller det ene eller andre, avhengig av farge på magnet, og så videre. Alle teamene har nå hver sin tavle, med sine pasienter og med sine fagområder, og så har de fått lov å velge ut noen områder som de føler at de er for dårlige på, i form av en dialog vi hadde med de ulike teamene, på teammøten deres. Også når de har hatt teammøte hver tredje uke, så oppsummerer de tavlene sine, og så skriver vi det opp på en tavle som vi har ute i gangen, som da viser hvor nære de er i forhold til det målet som er satt på det enkelte teamet i forhold til det enkelte området. Og i forhold til Lyngdal kommune så har vi balansert målstyring, så dette her skal jo da også inn i både årsplan og måles i forhold til sykefravær og økonomi. Sånn at hvis jeg er gode på fag, så hjelper det meg i forhold til at jeg har dårlig økonomi. Og når vi da tar det her fram på personalmøter og sånn, så er de veldig til å nå følge med i gangen, og de har litt sånn fokus både på faget på egen tavle, men også i forhold til hvordan de andre gjør det. Og de jobber nå med dokumentasjon og struktur på det i sin arbeidshverdag i forhold til det de gjør hver dag. Og det gjør at jeg slipper å følge det opp hele veien, og at avdelingsledere slipper å løpe etter. Jeg putter dette jo inn i vårt styringssystem, som da balanserer alt ut, og som da gjør at ting ser bedre ut for meg enn hva det ellers ville ha gjort, hvis jeg ikke hadde hatt det her inne som en del av det. Så jeg anbefaler å etablere ulike sånne strukturer som gjør at dette kan følges opp over tid. Og det er faktisk veldig lett også. Det er ikke mye kriterisk, men du må ha en struktur på det i bånd. 13 minutter igjen. Jeg har med litt fra Falun, som er vår partner i Inobilt. De har gått litt raskere frem enn oss. De er vesentlig større. De har en stor byggeorganisasjon, de har en stor anskaffelsesorganisasjon, de har arkitekter og masse ingeniører i egen organisasjon. En fantastisk fin kommune, en av Sveriges eldste kommuner, tidligere veldig rik, holdt opp i hovedstad, har lugnet med der hvor de har VM. De arrangerer jo VM på kommunebudsjettet, uten statsstøtte, så det er en fantastisk kommune sånn sett.
Jeg anbefaler dere å dra dit i Dalarna. Nye prinsen ble vel hertug av Dalarna, ja. De satt opp det bygget som jeg snakket om tidligere. Her hadde vi et møte da når det var klart med administrasjonen hos oss og de i Innovasjon Norge og det ene med det andre, NHO. En del ting som er testet ut der som vi ikke har gjort noen steder før. Når noen står opp fra seng på natt og skal inn på badet, så er det viktig at de ser, fant vi ut i forhold til bokskartleggingen. Men lyset må ikke slå brått på, for da blir de blendet, og så faller de. Så det vi da gjorde ulike dialoger på med ansatte i Falun og også i Lyngdal, var at hvis du ser der hvor du skal holde deg, så er det nok. Så her har da leverandøren da fått lagd et lys bak håndtaket, så når du da står opp av senga, så lyser håndtaket på vei opp til doen opp. Og det testet ut der, og det fungerer veldig godt for de som er mobile. For det blir veldig naturlig at du griper etter det. Også ulike former for bad- og toalettløsninger der, som vi driver og måler, som er veldig interessante. For å se hva som fungerer best, og kanskje ender vi på Lyngdal med å bruke ulike leverandører inn i et bad. Hvor du har vasker som kan trekkes ut fra veggen og dras rundt, og hev, senk, toalett og alt mulig rart, og med takreis hvor den skal gå fra rommet og rett inn på bad og så videre. Så har vi Helsingebakken da, som er det siste huset i Falun, som da er mobilt hus i Falun. Det er jo da et heltrehus. Det er massivt tre, to etasjer, 48 boenheter. Her ser dere veggen. Det er altså massivt treverk gjennom hele. Så det er ingen isolasjon, det er ingen plass, det er ikke stål, det er et pustende tre. Bakgrunnen for at vi har hatt fokus på det med heltre er jo østerisk forskning som peker på at heltre har en veldig god psykologisk funksjon, også i forhold til pust. Så du puster roligere, du får lavere hjertefrekvens. Det er testet ut blant annet i barnehager. Og som da kan redusere sannsynligheten for hjerteinfarkt og lignende. Det er utrolig behagelig når du kommer inn i det sykehjemmet der. Det er en sånn ro du får når du kommer inn der. Det er en sånn god følelse når du kommer inn der. Så det er veldig behagelig sted å være. Det ligner veldig som dere ser på det som skal bygges i Lyngdal. Det er de samme innukene og samme leiligheten som ellers. Vi hadde jo felles konkurransegrunnlag ut av arkitektene. Og vi hadde samme type dialog der, så mye av det er helt likt. De har også installert en paternoster i Falun. De hadde betydelig mer tidsbruk på gang. Mellomlagring og at personalet gikk. Så de valgte å installere en paternoster. Jeg hadde også egentlig veldig tro på den i utgangspunktet. Men så var det fint at Falun da gjorde det før oss. Så midt i bygget i kjerna, der er det da en vareheis som går fra bunn til tak. Leverandørene kan komme inn i kjelleren, leise alle varene opp i den heisen. Heisen vet nøyaktig hvilke varer som er i hvilken hylle, hvor mange det er, og bestiller varer, sånn som automatisk lagerstyringer. Men også at du da i de ulike etasjene bare logger deg på med brikka di, og så sier hva vil du ha, så skal den da føre det opp til deg. Så gevinstrealiseringsdelen ser veldig bra. Utfordringen er at det er sånne små sensorer der, og når noen av de lette tingene beveger seg, så stopper heisen. Så det er en utfordring de har, som leverandøren jobber med. Men per nå så har de ikke klart å løse det, og det gjør at de har da tatt i bruk rommet ved siden av, som er delvis laget. Og det er jo en del av det som er utfordringen her også. Hva har vi lært av det? Jo, kanskje burde vi jobbe mer med den leverandøren av paternosteren før vi valgte å installere den. Men det kan jo godt være at når de løser den optiske delen der, at dette her blir veldig bra. Gevinstplanen peker på at de kan spare betydelig i forhold til den mellomlagningen. Og det er jo også et stort problem i dag. Oppsummeringsvis. Når vi skal planlegge nytt helseomsorgsbygg, så tar det lang tid. Det tar veldig lang tid. Vi begynte i 2010. Nå er det 2017. Arkeologer skal bruke 6 måneder opp å grave. Planen var at det skal være ferdig i 2019. Nå blir det da våren 2020. Så det tar lang tid. Det krever stor tålmodighet. Og hvis den skal ha innovasjon inn i det, så tar det enda lengre tid. Det krever enda mer tålmodighet. Men vi tenker at det bygget vi får er det bygget vi trenger, og det er det bygget som gjør at vi kan være effektive med den bemanningen vi har, at vi kan prioritere de manuelle og de varme hendene på en mye bedre måte i det bygget her, enn hvis vi bare hadde bestilt et stykk sykehjem.
Det er utrolig viktig å få oversikt over behovene, involvere interessenter så tidlig som mulig og holde dem med gjennom hele prosessen. Det gir mye større muligheter når du skal ut i anskaffelsen og ha dialog med markedet. Men det er veldig lurt, har vi sett, å ha en som er ansvarlig og som kan holde de trådene. For det blir fort veldig mange tråder, og noen man kunne knyte sammen og dra på tvers. Det å ha dialog med markedet, det åpner også mange dører, og det gir mye bedre løsninger som du kan trekke inn i anskaffelsen. Og det å ha, om du har det før eller under også, det gir muligheter som du ellers ikke har til å påvirke bygget og til å sikre den kvaliteten som man trenger. Og Tor André, han tar for seg alt det med dialogen med markedet etterpå, og det er, tenker jeg, veldig lurt og avgjørende for gode fremtidige helsebygg. Gevinstrealisering og tjenestedesign er nyttige metoder som hjelper deg å synliggjøre hva som skal gjøres, når det skal gjøres, forutsetninger for å lykkes, og det gir måter du kan rapportere tilbake til ledere og til politikere i forhold til om du har lykkes, og hvor godt du har lykkes, og i hvilken grad, og hva som mangler, og hvordan det skal jobbes med. Utover det, så tenker jeg det er kommunikasjon, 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 og man kan egentlig aldri kommunisere for mye. Og hvis det er flere som har delt ansvar i det her, så er det viktig at kommunikasjonen samkjøres, så at man kommuniserer i takt ut mot ulike avdelinger for å få det på plass. Hva dreper innovasjon? Den fant jeg på Twitter. Apati. Folk som tenker at nei, det her det er ikke viktig, jeg bryr meg ikke. Det er også mange som er pessimistiske i forhold til innovasjon. Det virker jo aldri, det fungerer jo ikke, det går ikke. Så det må vi unngå. Folk må oppleve at det de kommer med blir tatt med. Og at folk må liksom trekkes inn i det. Og vi må ikke kritisere folk når de har masse ideer, og det er klart alle ideer kan ikke brukes, men at folk er med og kommer med ideer, det er faktisk en viktig del for å kunne holde på driften fremover for å gjøre en endring i en organisasjon. Ressurser, vi er nødt til å ha ressurser. Endringsarbeid, det er pukkelkostnader både her og der, så det må ha tid, og det må settes av ressurser til å drive innovasjonsarbeid i en organisasjon. Frykt. Mange er redd. Det har vært masse klager på det gamle bygget. Vi har masse avviksmeldinger. Men det som er litt rart er at nå som vi nærmer oss det nye bygget, så kommer det ingen avviksmeldinger lenger. De ansatte ser at nå kommer det et nytt bygg, så nå er egentlig det gamle egentlig godt nok. Det er litt rart, men de kjenner på den frykten nå, går fra det gamle dårlige over til noe nytt. Så det ligger litt i oss. Så det også monteres. Og så er det det med tradisjon. Tradisjon er kjempefarlig. At vi fortsetter å gjøre det sånn, bare fordi vi alltid har gjort det sånn. Og når vi da kommer inn og sier at vi skal gjøre noe annet, hvordan vi da håndterer den kulturkonflikten, eller den delen som er der. Og jeg tenker det er ledelse hele veien. Så ledere må være på, hvis ikke så kommer vi ikke inn. Greit. 4 minutter til spørsmål. Jeg lovte 5. Men var det som bestemte navnet på Lyngdal Helserud? Ja, det var en komité ledet av lederen for omsorgstjenesten, nei, omsorgskomiteen. Så satt jeg i den komiteen, og så satt leder for institusjonstjenester der, og så satt helse- og omsorgsfaglig ansvarlig og rådgiver der. Så da var det vi som bestemte det. Og sånn ble det. Kan du ikke si litt om mer om finansiering? Du skulle bespare 6 millioner, det koster 400 millioner, men ja. Hva fikk du av Husbanken, og hva får du av inntekt? Husbankfinansieringen, Ivar er vel her, så han kan sikkert si det helt nøyaktig. Jeg lurer på om det ligger på rundt 180 millioner vi får. 180, ja. Det er det vi får. 6 millioner spart hvert eneste år er 350 millioner, som da ligger på toppen av det igjen. Så sånn sett så går vi med overskudd hvis vi klarer å håndtere det. Inntekter, tenker du husleieinntekter og... Ja, nei, det skal fastsettes, så det er ikke lagt inn. Så det kommer. Samme med det med velferdsteknologi. Vi har begynt med egenandeler på det, vi har hatt det i noen år nå. Så det kommer jo stadig større grad, så det blir også helt sikkert inntekter på det. Men i hvilken grad, det vet jeg ikke. Men det er ikke lagt inn som en avgjørende faktor for at vi skal kunne få bygge. Det er både boliger og sykehjem i senteret? Sykehjem i form av korttidsavdeling, langtidsavdeling, demensavdeling og omsorgsboliger i 2 etasjer.
også et lite legesenter i bånd i tilfelle vi får en lege der. Det fysio, dagsenter, kjøkken.